Da skal vi se litt på verbbøyning og se på likheter og forskjeller, eller hvordan vi bøyer det på norsk og tysk. Det er to viktige begreper som vi må passe på her, og det er for det første stamme, og så er det endelse. Stammen er markert med grønt her, for den er ganske grei å forholde seg til. Endelsen er rød. Den må vi være litt obs på. Hvis du ser at både norske og tyske verb har stamme, det er en del av verbet som ikke forandrer på seg. Å kjøpe, kjøp er stammen. Zu kaufen, kauf er stammen. Du ser at du har ulike endinger nedover. Kjøp e, kjøp r, kjøp t og kjøpt på norsk. Det er samme systemet på tysk, bare med litt andre endelser. Kaufen, kauft, kaufte og gekauft. Så konklusjonen er at det er store likheter her. Både norsk og tysk har stamme og endelse. Når det kommer til personendelse, så ser du at her er det markert rødt, fordi at det er litt annerledes på tysk enn på norsk. Vi har personendelse på norsk også. Du ser at det er kjøp R hele veien. Det er en endelse, men den er lik uansett hvem det er som kjøper. På tysk, derimot, så er det ulik ending etter hvem det er som utfører handlingen, altså kjøpinga i det tilfellet her. Ich kauf er, du kaufst, og så videre nedover. Så skal vi se litt på forskjellen mellom svake verb og sterke verb. Og svake verb, de har jeg markert grønt, fordi at de er lett å ha med å gjøre, de følger strømmen. Å kjøpe er et norsk svakt verb. Følge et system i bøyinga si, og zu kaufen er likedan et svakt tysk verb. Så bøyninga av svake verb, det følger en hovedregel, og heldigvis er det de fleste verber som er svake. Sterke verb derimot, de skiller seg litt ut. Tidligere så vi at stammen var den samme hele veien, men akkurat de sterke verbene så blir det forandring der også. På norsk så har vi å se, og så plutselig så har vi så i fortid. Tilsvarende på tysk, zu sehen, sieht og sah, har forandring i selve stammen. Ikke nødvendigvis i alle verbformer, men i noen. Og sterke verb må læres hvert for seg. Så til slutt en ting vi må være litt oppmerksom på, det er at det som er svakt på norsk, for eksempel å kjøre, ikke nødvendigvis tilsvarende svakt på tysk. Zu fahren er et sterkt verb. Du ser at det fährt, for, du har den forandringen inni stammen, mens på norsk så er det regelmessig. Så det er ikke nødvendigvis likt på norsk og tysk. Der må vi bruke ordboka for å være sikre på at vi får det riktig.